Holy macaroni, og velkommen tilbake til en ny episode i The Youth Challenge. Vi har de tre siste kampene igjen, og vi spiller med Elverum. Og Elverum, vi har karret oss til en tredjeplass, så vi kommer i hvert fall i playoff. Men det er vel så jevnt som vi kunne tro. Det er Elverum og Start på 58 poeng. Det er Haugesund og Kongsvinger på 59. Og ja, vi skal møte Start, Kongsvinger og Haugesund. Så her er vi nødt til å være bedre enn to av laga. Samtidig da, la oss si at hvis vi vinner mot Haugesund og Start, og taper mot Kongsvinger, så må jo faktisk Haugesund ikke ta mer enn ett poeng i den andre kampen, så Haugesund og Start hvertfall. Ja, Haugesund og Kongsvinger. Jeg må nesten slå dem. Eller så må dem avgi poeng i en annen kamp også. Det er sjukt, sjukt spennende. Vi kan se hvordan vi gjorde det siden sist. Vi gikk jo på noen møkka tap her sånn når vi spilte sammen i siste episode. Vi fikk jo uavgjort på noe Raufoss og Stjørdalsblink. Det er Stjørdalsblink som lå langt, langt nede. Og da når jeg fortsatte, så fikk jeg uavgjort mot Mjøndalen. Redde inn en 1-0-seier mot Sandefjord. Fikk 1-1 imot Ranheim mot slutten der. Så her sånn har vi jo tapt 4 poeng på Mjøndalen og Ranheim-kampen. Knuste Notodden 6-0. Og så vant vi med 2-1 borte mot Viking. Kanonkamp av gutta der. Snudde kampen 54-57 minutt. Så det var en liten sånn bryter som slo rundt der. Og så Knesvic som skårte 2 på HamKam her. Vi har borte mot Start, og så avslutter vi da heldigvis både mot Kongsvinger og Haugesund, som er egentlig kanskje de viktigste å vinne mot. Avslutter vi hjemme med og hvis vi bare ser hva er det Start har igjen av kamper da. Kalender. A-lag. Start skal møte Stjørdalsblink på 14. plass og Mjøndalen. Så de har ett vanskelig lag av sine to. Kongsvinger skal da møte Mjøndalen de også. Og Sandefjord. Hakket vanskeligere. Og de hadde to bortekamper til slutt, så jeg. Haugesund skal da ut imot Stjørdalsblink. Og Raufoss, det var jo helt klart det enkleste utgangspunktet, og skal møte oss til slutt. Kan bare se litt på Obos-lingaen her sånn først. Før sesongen så var jo vi tippet helt ned på 14. plass. Det har vi jo virkelig snudd. Haugesund er der de skal være. Kongsvinger, 6. plass. Start er der oppe. Viking har kanskje skuffet litt. Har vi ikke noe statistikk her? Spilleroversikt. Flest mål, det er Solum og Knesic, 18 og 16 mål. Så de, Solum leverer fortsatt, altså. Det er jo kanonbra. Knesic har faktisk en kamp mer enn Solum også. Flest assist, Grødem. Skudd, Grødem. Vi har ikke noen av de andre. Ja, flest driblinger. Ivar Riese. Hva er det for en logo? Jo, det er Elverum sin logo. Jeg synes nesten det så ut som en liten sånn okse. Forventede skåringer per 90 minutter, så er Erlend Hustad foran det da. Men
Han har jo kanskje ikke vært så mye på. Han har bare spilt 17 kamper av 15 mål, så han ligger vel litt etter. Hvor er det flest? Ja, ble den gjort om nå, eller? Flest mål. Nei, jeg vil ikke sånn. Ah, kutt ut. Der, nå kom mål. Så han er 15, han er Hustad der, ja. Riktig. Gule kort, Lunde. Lunde og Riise, de har dratt på seg en del. Eggen på midtbane også. Taklinger, der er Engan og Lunde høyt oppe. Straffer, Solum tar jeg straffer da. Han satt 5 av 6 straffer. Hustad satt 5 av 5. Mål for. Det er jo mange mål laget har skårt, eller mens de har vært på banen eller noe sånt nå. Ja, same, same. La oss se kampen. Da er vi klare til startkampen, og vi bør i hvert fall få 3 poeng her sånn nå. Det er liksom litt kjørt hvis vi taper her sånn nå, og de to andre lagene vinner. Der det blir det 4 poeng opp til de to lagene. Da må vi slå dem begge to, samt at de spiller uavgjort i neste kamp. Og da har jo Start vel gått fra oss også, så de må også ta en slip opp. Og det må skje på 2 av de 3 lagene, så det her blir dritvanskelig. Foreslå Riise fram. Deni inn på høyre sida. Ok. Vi har noen gule kort også. Jeg tror vi bytter Hagen og Lunde. Da får vi en... Da har vi i hvert fall mulighet til å bruke Lunde hvis... For Lunde drar på seg mye gule kort. Det er kanskje større sannsynlig for at Hagen ikke gjør det denne her kampen, kanskje. Moralen til Dalag er ikke helt på topp. Skulle jo være vill. Helt vill og gjerne gjort sånn da. Synes jeg, Riise, det har vært litt varierende altså. Eggen har gult kort også. Jeg er kanskje ikke så kvalitet. Det er mange midtbanespill jeg kan dytte inn på. Engan er viktig ving. Nei, jeg tror bare vi må bare prøve. La oss kjøre. Det må ha et lag fullt av gamle kjenninger her. Gunnarsen, Markerud, Kongsro, Philip, Brattbakk, Kartum, Hansen, Hoven, Kjelsrud Hansen. Det blir en kanontøff kamp. Han nener oss. Hvem faen er det? Kapteinen deres til og med. Ubevise at skryten vi har fått er berettiget. Og Holst får fista han ut med en dag. 43 sekunder, så er Start på gang med en gang. Hvem er han Nesås? 31 år fra Kapp Verde. Han har vært i Start i mange år. Han har vært i Ålesund i mange år. Vi burde kanskje ha kjent den fra Ålesund. Han har jo til og med i 2020 vært i Elitserien. Jeg er faktisk ikke sikker på hvem det er. Bakke med langkast. Eggan mister den.
Spill igjennom Bakkanett, spill tilbake til Holst som kliner han oppe på banen. Der er det ingen. Philip Brattbakk ut på siden. Er det, og så er det Kjelsø Johansen, han er sterk på huet inni feltet der. Vi må stå godt imot her nå. Men friste litt å skifte taktikk også for å få på et press her. Hadde vi null skudd så langt etter kvarter? Skal vi oppmuntre så fort ballen går ut, hvis ikke vi skårer da. Da må vi gi litt ros. Riese. Og Riese drar seg gjennom. Og setter den! Vi må rose laget. Faen. Så du Riese? Eller, nei, det står. Riese der vinner mot Markmannerud. Sterk i kroppen. Drar seg inn og foran. Og så setter han ned høyre hjørne venstre for keeper. Selvtilfreds. Det må huske å ha fokus her. Det var første skudd vi hadde. Vi har ikke ballbesittelsen engang. Vi fortjener vel ikke å lede her. Få fokus fra hele laget. Da ble Ramadan. Han er aggressiv. Nå passer på at vi ikke drar på oss noe rød kort. Sånn at vi... Da blir det vanskelig å kunne fullføre kampen. Hagen har fått gult kort allerede. Han vil håpe at ikke skulle få. Har allerede dratt på seg. Da har jeg ikke lyst til å bytte på Lunde. Da har vi mistet begge bekkene våre for Lunde kort. Jeg vil ikke se et snev av tilfredsstillhet ute på banen. Nå må de være fokusert, altså. Deni spilte 6-3-6-4. Haugesund leder. Kongsvinger ligger under. Rop. Rose laget her. Men Deni, 6-2. Du kan ikke svære på banen og spille så dårlig. Hva skjer her? Forvirra. Ja, jeg har aldri sagt det er jævla godt på tilbakemeldinger her, altså. Deni, der slinger vi på, får vi Dalaug ut på der. Og Kristoffer Engan, du sliter også. Der Lindum har masse fysisk, altså. Vi må bare få han inn på. Også hvis det blir noen slitne midtbanespillere, så kan vi jo dra Danag ned, Riese ut og inn med Solum på topp for headinger. Grønli, og vi får headene ut, eller? Kommer han i retur? Nei! Lars Markmannerud, altså de skyter fra 100 meter, så går han inn. Er det mulig? Kartum der, ligger han til Markmannerud, som kliner til. Og så han står jo på stolpen. Faen, altså. Er det mulig? Altså, Ramadan spiller jo passebra, men han er jo... Jeg tror jeg vil bytte den ut. Sånn, tror vi gjør som vi pratet med, altså, og så får inn på en målscorer. I stedet for å ha en som er aggressiv ut på der. Ta og fokusere på kampen. Oppmuntre laget. Dalaug tar corneren. Skru den inn. Øverby. Eggen. Kliner til. Ja da! Andre målet oss i denne sesongen. Og det kommer. Fikk Start smake sin egen medisin her sånn. Langskudd fra 100 meter. Akkurat 16 var det faktisk. Men i lengste knallhardt. Torkelsen prøver å ta etter den. Greier ikke. Vi holder
Nå må vi få drøyd. Solum holder på ballen ut på kanten her nå. Slår inn. Kongstrø header ut venstre. Der er det egentlig ingen. Og Cornelius Hansen er ute og henter den. Knesic tar den fra ballen. Dalhaug. Hva gjør vi her nå? Hagen er høyt oppe høyrebekken der nå. Og Øverby taper duellen. Alvsaker tar med seg Cornelius Hansen ut på venstre sida. Og de får heada. Oi, stanga! Keeper slår den i stanga eller whatever. Haugen får Hagen. Får sparka han ut. Og ny kjempemulighet fra start på corner. 2 minutter igjen. Ja da! 2-1. 21 skudd hadde start. Vi hadde 15. Det var 9 på mål. Vi hadde 8. De fortjente egentlig 2 mål. Vi fortjente 1. Det ble motsatt. Og vi hadde mest ballbesittelse her. Flest gode pasninger. Vi ville mest. Flest regelbrudd. Hagen, gult kort. Da er vel Lynnum inn, og da... Nei, Lynnum sier jeg Lunde inn, og da blir det jo fort Hagen i siste kamp, faktisk. Så det var kanskje litt dumt planlagt, fordi hvis Lunde hadde fått gult nå, så hadde vi hatt den i neste kamp også. Da hadde vi fått spille 2 med Lunde. Nå får vi kanskje 2 med Hagen i stedet. Men Haugesund vant 3-0 over Stjørdalsblink, som forventet. Men Kongsvinger kom tilbake, faktisk, ja. Fikk Blårud utvist. Er det der et direkte Kongsvinger? Vi skal møte Kongsvinger neste. Da er ikke Blårud med. Det kan være en god ting for oss. Mjøndalen sikrer seg playoff. Pressekonferanse. Vi sender deg. Haust. Ja, han er sliten. Det bryr oss ikke noe om. Og så... Kongsvinger nå. Blårud er suspendert, ja. Kanon. Det er i hvert fall hjelper oss litt hvordan er Blårud spilt det. Han har spilt 24 kamper, så han er fast. Han har 7-11 i snitt. Han har stått for 5 mål. Ikke så bra i forhold til assist. Kongsvinger taktikk A-laget. Han er en av de to defensive der, så da må de få inn en ny defensiv midtbane. Vel, vi ses til Kongsvingerkampen. Da er vi her, og det er prat om å ta en liten prat med laget før denne kampen. Da tror jeg vi skal ta av presset her. Bare gå ut og tenke på hvordan vi presterer, og det er akkurat det vi ønsker. Hvordan er det nå egentlig hvis vi... Nå skal vi spille mot... mot Kongsvinger. Og vinner vi den, så har jo ikke de sjanse å ta oss igjen. Men Start kan ta oss igjen hvis de vinner begge sine kamper. 58, 59, 60, 61, og vi får 3 poeng til, og da må de også ha enda 3 til. Så hvis vi taper mot Haugesund, da Start må vinne begge sine, og vinne de med mer enn 10 mål enn oss. Men hvis vi taper nå over Kongsvinger, så kan jo både Start være likt som oss, Kongsvinger gå forbi oss. Og da er vi avhengig. Og da vil jo Haugesund ligge enda lengre. Da blir jo veldig...
Da kan det bli veldig vanskelig igjen. Så jeg føler at vi må ha et resultat her mot Kongsvinger. Minimum uavgjort. For å holde alle på en armlengdes avstand. Men vinner vi, så er vi så å si sikra andreplassen. Da skal det mye til for at vi ikke skal greie andreplassen. Fy faen! Det her er mega, mega tøft. Knesic, jeg får gratulere deg. Månedlig løshet, temperamentet hans er forbedret, roligere. Han ser ut til å håndtere forventningspress mye bedre. Han er mindre sportslig på banen, det er ikke bra. Han virker ikke så fullt så bestemt. Mentorgruppene synes jeg er vanskelig, og jeg har jo ikke så mye bra mentorer heller, da, men jeg synes det er vanskelig å finne den beste sammensetningen der, egentlig. Der var vi fremme. Da har vi to hjemmekamper. Det skal være bra. Øverby, Bakkane, Bakke, Lunde, Deni. Skal vi kjøre med Riese her fremme igjen? Vi må ha med Solum som superinnbytter der da. Arve Iversen går venstre kanten. Ok. Vi prøver. Nå hadde vi Ramadan på midtbanen siste. Nå gjorde jeg ikke så mye tanke rundt hva vi er litt for sjø på. Bli ferdig. Tun, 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 tun. Myros, gå ut og vis dere skikkelig fram. Er vi favoritter her, altså? Det var i hvert fall noe av de tingene vi kunne ha sagt der. Hjemme, dette er jo virkelig en derbykamp, og det er Elverum mot Kongsvinger. 62 og 61 poeng. Vi har heldigvis fordelen av hjemmebane, men jeg synes nå Kongsvinger ligger best an. Skyter utenfor Antonsen der. Hvem er det de har fått inn? Fikk ikke sett her. Stolinho, er det han som har kommet inn på defensiven? Knesvic prøver å presse litt foran der. Vi får hele laget tilbake fort, heldigvis. Prøver å komme igjennom. Børkskjær ute på høyre siden. Thorsen skyter like utenfor. Må vi henge med her sånn? Vi har ikke fått løsnet skudd nå, eller vi har ikke ballbesittelse. Skal vi gå for en litt mer offensiv taktikk? Siden vi er favoritter. Vi er på hjemmebane. Vi spiller ræva. Jeg er langt fra fornøyd med det jeg har sett nå nettopp. Hvem er det som spiller håpløst på banen her? Det er begge spissavere på 6-4. Ja, begynner jo å ta ved litt rann. Vi har fått inn noe skudd. Kjører oppmuntring. Riese drar seg nedover siden her nå. Får lagt inn Deni over på andre siden. Lunde har fått seg det gule kortet, det obligatoriske gule kortet. Deni slår inn foran, det der er Riese. Er så close. Og da kommer Kongsvinger på kontringen på mot oss. Bakke presser Børkskjær. Og det er... Får han inn, og der er Andersen. Altså Holst, Lunde og Bertheusen står der. På samme sted.
Er det mulig? Er det mulig? Krem mer. Lunde inn til eggen. Partiøsen bakke nå. Rise. Rise for den. Og kipper. Oi, kryss ned. Er det mulig? For en scoring. Så Riese der sånn, spiller til Knesvic, snur seg rundt, får den tilbake, og så bare kipper den helt opp i krysset. Altså, kanskje vi må begynne å bruke han her sånn som spiss. Bakke kaster ned til Riese. Øverby, inn til Dalhaug. Åh, på bakre der er det enig. Åh, smeplass ligger der. Smeplass var på topp på disse to keeper-statistikkene for Obos-ligaen. Og Børkskjær knuser Riese der og tar sitt andre gule, og det blir rødt. Og da tror jeg Engan slår inn. Øverby header over. Og 10 minutter igjen. Engan er... spiller dårligst der, da. Hva hvis vi tar... Nå blir jeg veldig usikker. Deni her spiller jo til 6-8. Slenger inn Ramadan i stedet for Eggen, da, i hvert fall. Vi har jo ingen som kan spille venstre, kan vi da? Da ja, og Søgaard kan jo komme inn og spille der, faktisk. Vi kan dra Lunde over, men da har vi ikke noe høyre bekk. Jeg har litt lyst til å få på Solum foran der. Så spiller jo Riese såpass bra. Jeg tar Deni, kan jo spille på den siden der da. Herregud, hva sånn vi tenker her da. Og Solum på topp sånn. For nå er Strømsgodset... Faen, jeg får ikke... tatt opp laget her. Kongsvingers formasjon. De legger en på det. De ligger fullt tilbake her nå. Dalhaug slår inn. Og vi riser ute. Henter. Og vi har Solum inne for å mål. Lunde, Søgaard. Ut til Dalhaug. Får kippen inn? Nei. Øverby da. Får hun inn. Solberg, Solum, står der inne og vil hedde. Ramadan skyter langt over. Ah, minutt igjen, jeg tror ikke det blir noen mål på oss. Uavgjort, holder det da? Det holder jo ikke, men da blir vi avhengig av et resultat mot Haugesund. Spilleren bare ut på kanten, bare for å drøye. Ramadan er der, og blir tatt knallhart av Lein Valberg. Men dommeren reagerer ikke. Bakkene tar frisparket. Riese. Vi må jo få den opp. Solum rekker ikke fram til smeplass der som kaster henne og tar ballen. Dette går mot uavgjort. Det er uavgjort. Skuffa over den prestasjonen der. Vi... ligger på annen plass. 58 på start. 59, 60, 61. Så start kan ikke tas igjen. Start tapte faktisk mot Stjørdalsblink. Kongsvinger har jo fullt mulighet til å tas igjen. Og hvis vi taper, og de spiller uavgjort, så får vi en dårligere målforskjell, og da er Kongsvinger forbi oss på målforskjell. Så vi... hvis Kongsvinger taper, så holder uavgjort. Og hvis ikke, så må vi vinne, og da tar vi faktisk Obosen på målforskjell.
Er det mulig? Viking sikrer seg playoff. Er folk slitne? 8.11. Vi får 7 hviledager her nå. Så ses vi til Haugesund-kampen. Da har det jo vært inntak, ikke inntak, men bare et sånt forhåndskikk på inntaket. Og jeg føler at det alltid står glimrende her. Men vi har fått 3 A-er. C og en haug med E og U. Noe som er vanskelig å finne i kommende. Det er noen steder vi ikke får tak i noen folk, da. Men spisser. 3 spisser. 2 venstre vinger. Og det kan vi jo trenge. Vi trenger i hvert fall spisser. 2 midtbanespillere. Der er vi ganske greit forspent. Og så 2 midtstoppere her. Og så har vi noe spredt rundt. Og det er jo egentlig bekker. Minst en av bekkene har mye potensiale. Det er jo supert. Da har vi jo Hagen kanskje på høyre der. Bakke forsvinner jo på venstre. Skulle vi gjerne hatt inn en venstre bekk. Sentralt på midten der synes jeg vi har mange gode spillere. Kan hende at vi må bare bruke Dalehaug opp på høyre. Så dytter Riise som spiss da. Men det skal være 2 angripere som virker lovende her også, som kanskje kan... Vi trenger noen som tar over etter Solum. Wingbacker, det virker ikke som wingbackene er det store her. Jeg bruker ikke wingbacker, men da ville vi jo bare dratt dem tilbake og bruke dem som inverta. Mangler kvalitet på keeper. Midtstopperne er ikke noe særlig gode. Det er... Ja. Nei, vi får jo bare se når det kommer. Når det kommer, så kommer det. Jonny Myhre, er ikke du... Vi brukte jo lenge til deg litt ut høyre også, men... Pressende spiss... Angrep. Vi trenger å få trent opp noen spisser. Da er vi straks der på Haugesund-kampen, så vi... Ja, vi hadde noen flere inntak på landslaget. Vi har jo sendt ut Ebner til Østerrike U21. Og Gudmundur Haldor Johansen som går til islandsk. Han har bra mot, aggressivitet. Litt treig, men det er ikke så ille faktisk. Taklingene 7, han kommer jo seg. Han har vel bare en sånn ukontrakt enda. Muligvis skal tenke på å forlenge. Yes, men vi ses til Haugesund-kampen. Da er det en lagmøte faktisk. Vi kjører samme taktikk som før. Bare la det her være en helt vanlig kamp. Koroma er tatt ut til landslaget, og det er jo også østerrikske Bednar og hvem var det flere her som har tatt ut? Bakke er tatt ut. Kom igjen da. Jeg husker jo faen ikke. En til. Er tatt ut på landslaget. Vi har 4 på landslag. Kan vi se det her oppe? Ja. Johansen. Islandske. Midtstopperen vår. Da er vi fremme og... Vi sliter jo litt da, men Hagen, Koroma, dere får gjøre jobben. Ismail er med bak der, sammen med Søgaard til å rette opp det defensive vi kan støte på.
Ramadan, Løseth, sentrale, Iversen, Lynnum, begge dere to er vel litt, litt venstrevridde vel? Men vi har ikke så mye til høyre, da får vi dra Riise ned eventuelt hvis Maganov gjør det dårlig. Kan vi få til noe her nå? Ok. I dag skal vi gjøre slutt på Haugesund. 6 kamper uten tap. La oss ta dem. Vi må ta dem. Vi må i hvert fall ha en uavgjort. Men da kan Kongsvinger tas igjen. Og Kongsvinger møter Sandefjord nede på 8. der. De har ingenting å spille for. Sandefjord tar ledelsen 1-0 der. Vi må kjøre litt oppmuntring her fra nå. Da er vi på riktig bane. Bakke tar ned. Spiller opp Engan. Engan, hva gjør du? Spiller ned Riise. Og så blir gamle Grisa Garnås. Bautaen deres fra Lillestrøm. Diagne har også gult kort, men Engan skyter rett på Kjærstein, gamle LSK-keeperen. Bringaker har dem, gamle startspissen. Rasmussen like utenfor. Faen, altså. Mulig å bombe på straffe, da. Solum som pleier å ta de der. Knesvic spilte 6-3, det er jo Deni også. Mye dårlig her nå. Vi må oppmuntre dem litt. Starte andre omgangen her nå. Bakkene opp til Hagen. Får den tilbake. Inn til Dalehaug. Vrir spillet helt over til Engan. Prøver å drible, men får det ikke til. Garnå står bak der. Lagde jo straffa i stad. Kan den få laget en til da? Og det er Høyland igjennom. Og han spiller inn. Og det er Klabobab. Og vi får bankene opp. Og der Riise snur seg rundt. Diagne er nede og takler med gult kort. Og holder den unna. Jeg bare pauser litt nå, bare for å se hvordan den står her. Sandefjord leder 2-0 over Kongsvinger. Og vi har jo det ene poenget der, men vi kan dette ned til 62. Start kan ikke tas igjen. Altså, så lenge Kongsvinger taper, så er vi jo videre, faktisk. Men vi kan jo ikke basere oss på det. De kan snu det der fort. Oppmuntre laget her nå. Knesvers på 6-2. Ok, det tilsvarer vel bytte, gjør det ikke? Oi, Bakke. Ja, vi har Søgaard. Christian Eggen med gult kort. Kan vi ikke tørre å ha. Og så en spiss som er evneveik. Solum, Solum, Solum. Eller skal vi dytte? Altså, Solum har... Nå ble jeg litt sånn... 12 i avslutninger. Men Lynnum her, han er det jo litt fartig. Avslutninger på 4. Vi er overrasket med Lynnum. Gjør meg stolt. Do me proud. Alle byttene på en gang her sånn nå. Engan, frispark. Og Kjærstein slår den ut. Og den spiller tilbake til Kjærstein. Han banker den ut igjen. Deni spiller til 6-1. Det så jeg ikke. At han var så innmari ræva. Rop, oppmuntre. Sandefjord holder fortsatt 2-0 over Kongsvinger. Skal vi greie å rykke opp på, med andreplass i år? Ser veldig bra ut nå da.
Det er jo halvt minutten. Der skårer de på oss. Men så lenge Sandefjord ikke rakner nå på sluttet her, så kan det her gå allikevel. Det må ikke komme 3-0. Og Haugesund får pokalen på vår hjemmebane. Det behøver ikke vi å se på. Da fiser vi for det. Jeg er litt skuffet for at dere ikke sikrer mesterskapet, men herregud. Andreplass, det blir vel ikke noe playoff eller noe sånt. Det vi rykker opp, Elverum rykker opp i Eliteserien. Etter en annen plass. Jeg har jo fått tilbud om å ta over Ålesund da, det jeg takket nei til. Tenker jeg takker nei til alt utenom landslag, fordi så lenge jeg kan gjøre begge deler. Pressekonferanse. Styret har fatt seg at vi får 4,7 til overganger, 265.000. Overvant alle odds, rykket opp. En talsperson for supporterne uttalte at Daddy hadde utført underverker med de ressursene han hadde tilgjengelig, og en manager av Daddy skal gi er ettertraktet hos klubber med en høyere profil. Men vi hadde vel en kontrakt, vi. Vi gikk jo ned til 15.000, men vi skulle få 30% ved opprykk til øverste. Og denne kontrakten, den har begynt, ja. Den går til 31.12. Altså, den går jo bare ut neste år, egentlig. Men da må jo målet vårt være i hvert fall å holde seg. Bonuser. Det er bare to som får bonuser. Gullbrandsen betvilte opprykk. Oppskapet var hardt til siste slutt, og ingen var helt sikre på hvem som skulle opp før i dag. Var det noen gang i tvil om at dere skulle dra i land opprykket? Det ville vært en løgn dersom jeg sa at jeg aldri var i tvil. Det var lenge usikkert. Ja, det må jeg si. Fy faen. Men litt glad at det ikke ble noe kvalik opplegg da. Hvem er det som havna der? Det er Kongsvinger mot Viking. Ja, Viking er jo et tøft lag altså. Og Start, Mjøndalen, Start, vi så jo hvor vanskelig Start var. Haugesund vinner Obos-ligaen. Er ikke noe der. Oppsummering. Nykommerne. Vi hentet ikke noen nye førstelagsspillere denne sesongen, og stabiliteten i troppen bidro til suksess. Alexander Bakke lånte vi jo inn da, for 10 kamper. Arman Agri har vi lånt ut til Tynset. Det har ikke gått så bra. Så jeg er litt usikker på, hva er det dette her? Så er jeg fornøyd med å fristille han? Ja, det har vi gjort. Glad over å få spillerens lønn. Men hva med han her? Styret er fornøyd med beslutningen om å fristille. Ja, han fristilte vi jo helt i begynnelsen av sesongen. De er tilfredsstilt med avtalen om å selge Bakke. Ja. Vi er fornøyd med at vi har en bra klausul videre. Norgesmesterskapet, der røyker vi jo da mot Stabæk i tredje runde. Det var vel det som var forventet også. Obos-ligaen, skulle vi unngå nedrykk. Jeg justerte det til midt på tabellen etter hvert. Turneringens toppskårer, Magnus Solholm, 18 mål. Ble det totale også, eller? Største seier var når vi vant 6-0 over Notodden. Kan på huske 4-1 over Fredrikstad.
Og sesongens mål var et knallskudd av Dalehaug mot Viking. Husker det ikke, men jeg tipper at det kom fra 16 meter hjørne og skrudde den bort i lengst eller noe sånt. Klubbens omdømme ikke forandret seg noe spesielt. Vi falt jo litt fra 2,5 stjerne når vi rykket ned fra Elitserien, så jeg håper på at vi kan gå opp da, når vi rykker opp. Sponsoravtalene, ingen store endringer, TV-inntekter falt noe veldig fra forrige sesong. De kan vi få tilbake igjen. VIP-fasilitetene, ikke så mye forskjell. Premiepenger da, selvfølgelig. Det falt jo mye det også fra forrige sesong. Ellers har vi faktisk fått en økning på kampdagene. Og ca. 10% bidrar utenlandssupporter-effektene. Laget du oftest brukte. Tamilan brukte jeg ikke veldig mye faktisk, så dette her er jo samme pisse som alltid. Det funker ikke. Årets priser, jeg fikk månedens trener 3 ganger, det er jeg fornøyd med. Klubbens prisutdeling. Magnus Solum er sesongens spiller faktisk, unge spiller, Øverby. Mål er Dalehaug. Toppscorer, ja. Dette her er vel egentlig rett frem greit. Nye rekorder som har blitt satt, det er jo da at Solum er nå oppe i 115 mål for klubben. Største salget, Alexander Bakke til 4,49 mil. Så sto 4,5, så jeg vet ikke helt hvorfor de ikke bruker det. Og raskeste mål, Ivar Risa, satt den etter 22 sekunder. 16 år gammel. Beste etter uttaket denne sesongens beste elver, beste er vel greit. Nei, tidenes beste elver i Elverum. Der er Flatgård fortsatt med på topp. Holte ligger sentralt der. Men ellers er de fleste andre med på laget fortsatt. Lynnum litt mer ut og inn. Det samme med Koroma. Men Bakke her da har virkelig tatt en plass, men blir solgt nå. Så han blir jo ikke noe legende. 56 kamper har han spilt med snitt på 6,79. Og sånn som Kasem Saray er innbytter. Yes, og dette er sånn hva som skal skje. Bygge nytt stadion innenfor 5 år. Slutten av neste sesong. Kjempe tappert mot nedrykk. Det tror jeg vi godtar. Så har de foreslått at vi skal utvikle spillere gjennom klubbens ungdomssystem. Ja, that's what I'm doing, man. Vi godtar det der. Spille angrepsfotball, den er litt sånn, siden vi kjører så defensivt nå, egentlig. Det er vel ikke noen store endringer i ledertypene her. Lagmøte. Gratulerer med opp til det fantastiske. Kommer til å fortsette tidlig til denne troppen. Jeg tror dere er i stand til å holde oss oppe. Se på at du kan unngå en nedrykk. Alle her skjønner at det blir vanskelig også for den
For oss neste sesong, selv om vi antageligvis rykker ned, vil jeg at dere skal vite at dere kommer til å ha mange sjanser til å holde oss oppe. Det var bra. Glimrende. Så får vi heller ta noe mer prat om andre ting senere. Vurdering av troppen basert på spillerne vi får ikke tilgjengelig. Mener at Deni skal spille venstre, Ramadan inn. Det er vel det eneste uenighetene her. Skaderapport for sesongen. Deni Magalov gikk glipp av 23%. Monet hatt flest skader. Det er jo ikke spillere vi har vært så interessert i. Lengste tid i uker, det er jo Deni da, med 7 uker. Holst, keeperen vår, var ute 6 uker med det kjevebruddet. Engan har vært litt ute. Da tar alle ferie. Oppdatering av antall ansatte. Ny grense, så vi får en lov til å ha en mindre. Nåværende er jo hvor mange vi har, er det ikke da? Tidligere grense, nå er det en ny grense. Så ikke noen spesielle endringer der. Da stikker prestasjon låst opp på vei mot noe. Ok, men da ses vi i... Oi, Svensk Syrelverom i dag annonsert at klubben får godkjent sine planer om å bygge et nytt stadion. Elverum stadion vil koste omkring 28 millioner. Styret har tatt opp et lån på 21 millioner. Videre finansiering av prosjektet er siktet gjennom en stadionsponsoravtale hvert 14. Samt 7,7 millioner i tilskudd fra myndighetene. Ok, så... Det er jo 21. Blir det... Jeg vil lure på hvor mye jeg må betale etter hvert, men kapasitet på 3200 skal være ferdigstilt i 2029. Nå er vi straks i 2027, så blir det 2028. 2029. Det tar 2 år til, altså. Så da må vi vel bare fortsatt være på Hjemslund. Se hjem nå. Elverum. Jeg må bare se på fasilitetene. Klubbinfo. Fasiliteter. Vi er da på Hjemslund. Der er det jo plass til 5008. Historikk. Historie. Rekorder. Tilskuer. Og ikke, jeg er ikke så interessert i det. Altså, høyeste, vi har jo... Det høyeste er 4000 der. I snitt så har vi jo ikke 1000 i gang. 778, det går sakte, men sikkert oppover da, i hvert fall. Så vi har jo greid å overdoble tilskuerrekorden, men det er spennende om en ny stadion kan generere noe ekstra, men det er jo mange år til. Vel, da ses vi til en ny sesong. Da er det youth intake først og fremst, og så er det sesongstart. Så får dere se hvordan det går. Tusen takk for at dere følger med. Husk å subscribe, like og legge en kommentar i kommentarfeltet. Kom med tilbakemeldinger. Vi ses. Ha det godt.